Ja, da er vi på Mykkinakken, nydelig vær og laks på. Nei, jeg tror han vil ut en tur til da. Det er sikkert langt i stad. Helt oppi. Kanskje. Nå kommer den veldig lett her. Ja, jeg ser det. Kommer den bare seilende? Nå ser du, tenker jeg. Ulla rundt. Du bestemmer selv om du skal vente på hoven eller om du skal føre han inn. Ja, gratulerer. Det var jo en flott laks. Var det? Ja, 9,2 kilo. 98 centimeter lang. Ja, og navnet på fisken var? Anders Nygaard. Fra Kongsberg. Ja, det var artig det. Kjempeartig.